Hallo alle sammen, denne uken på Glitter Girls så har vi Ask Glitter Girls. Og forrige uke så spurte vi dere om dere kunne stille oss noen spørsmål. Så nå skal vi altså svare på disse spørsmålene hele denne uken. Så ja, da kan vi bare starte. Beskriv deg selv med tre ord. Rar, treig og blond. Hva er best, venner eller familie? Klarer ikke å velge. Hva fikk dere i snitt på skolen i fjor? 4,5. Hvordan ble dere kjent, og hvordan ble det til at dere lagde en collab sammen? Det var vel egentlig Katrine og Caroline ville lage en collab-kanal, og så bare spurte de oss, som er med nå, om å være med, og så ble vi med. Ditt beste minne? Jeg vet ikke helt. Jeg greier ikke helt å velge liksom mitt absolutt beste minne, liksom, men ja, jeg vet ikke. Hvem kjente du først av collab-gjengen? Det var Nora. Vi møtte hverandre litt før skolestart, når vi var 6 år, så det var, ja, hun kjente jeg først. Dine 10 beste sminkeprodukter, renseprodukter, alt innenfor beautyprodukter. Jeg tror jeg må ta det i en annen video, men ja, fordi at ja, det kommer til å ta veldig, veldig lang tid, men jeg kan vise deg en annen video. Liker du best å lage videoer på engelsk eller norsk? Jeg vet ikke. Altså, kjenner du noen på Stovner? Jeg kommer ikke på noen jeg kjenner fra Stovner, men det kan hende at jeg gjør det. Hvilke sanger hører du på mest for tiden? Jeg hører mest på Lana Del Rey for tiden. Apper dere har på telefonen? Alt for mange. Hvorfor lager du videoer på engelsk? Det er det veldig mange som lurer på, så her er svaret! Men jo, jeg lager videoer på engelsk, fordi det blir på en måte mer internasjonalt, sånn at liksom flere personer fra liksom hele verden kan se på videoene dine. Fordi at jeg føler liksom at norsk, det er et veldig begrenset språk, som bare liksom folk i Norge kan. Det gir mening. Men ja, det er vel fordi det er litt mer internasjonalt. Kan dere ha DIY-uke? Ja, det kan vi helt sikkert. Favoritt sminkeprodukt? Så må det være The Rocket maskaren fra Maybelline. Clemtify maskaren fra Max Factor. Rimmel Exaggerate Waterproof Eye Definer, som er en sånn eyeliner fra Rimmel. Eller Fake Up by Benefit, som er en concealer. Eller Glow Minerals concealeren. Ja. Sara, kan du begynne å lage mange videoer på din egen kanal også, og bare digger deg? Takk. ja, men altså, det tar veldig mye tid, for at nå har jeg liksom, jeg må laste opp videoer minst 2 ganger i uken. For at en gang på denne kanalen, og så har jeg en gang på min egen kanal, så det er liksom en gang i uken på min egen kanal. Så, ja. Er den hvite toppen fra? Det var altså den forrige videoen min, og den er fra New Yorker, det er en sånn hvit crop top. Hvem synger? Det er Zoe Louisa. Hvorfor lager du videoer på norsk og noen på engelsk? Jeg lager videoer på norsk på denne kanalen, og så engelsk på min egen kanal. Har dere kjæreste? Nei. Kjendis crush? Justin Bieber. Leser du alle kommentarene? Ja. Hvilke kanaler abonnerer dere på? Veldig mange. Hvor lenge har dere holdt på med YouTube? Over 1 år. Kan dere livestream? Det kan vi helt sikkert ha. Kan dere ha en uke der dere gjør tags, og en uke der dere viser hva dere har på iPhone? Ja, det kan vi helt sikkert. Favoritt-youtuber? Steelbabe09, MacBarbie07, MakeupByMiney24 og MadisonUSB1. Okay. Hva er det beste med å lage videoer? Å lese kommentarene. Og faktisk lage de. Ja, og se liksom at abonnentene stiger oppover. Det er gøy. Det er gøy. Og det var alle spørsmålene! Det var alle spørsmålene i min video, og så svarer resten på andre spørsmål i de neste videoene som kommer denne uken, og så snakkes vi neste mandag. Ha det!
Hvilke sanger hører dere på? Hører du på mest på for tiden? Ok. Her er svaret! Oi, shit! Oh my god! Ja. Hei! Favoritt YouTuber? Holy shit. Det må være Stila Babe. Det må være Nora Amli. Hold kjøpt. Kan du holde kjøpt nå? Dette kommer til å ta 10 år å redigere Nora, bare på grunn av deg. Det blir gøy. Det blir kjempegøy. Du vet at hånda mi liksom stikker ut. Åja. Og det var alle spørsmålene. Nå slipper Nora å irritere i videoen lenger. Ja. Tusen takk for meg. Da er det bare å snakke hvis jeg har gang. Ha det bra. Herregud.